Jeg er en bergenser. Og så lenge jeg kan huske, så har jeg vært en bergenser. Og så lenge jeg kan huske, så har det vært viktig for meg at jeg er bergenser. Men hva betyr det? Hvorfor er det viktig? Ikke-bergensere har selvsagt også mening knyttet til det stedet de er født. Og det stedet de lever sine liv. Jeg har møtt både stolte haugesundere, siddiser, trøndere og ja, enda til oslofolk. Men det er allment anerkjent at bergensere i større grad enn andre nordmenn er opptatt av sin by. Det virker å være en større intensitet i den kollektive selvdyrkingen som bergensere bedriver, enn den andre nordmenn holder seg med. Ingen dyrker seg selv og sin stedsidentitet som bergenserne. Slik ser vi oss selv, og slik blir vi også sett av andre. Å være bergenser er å leve et helt liv med forestillingen om det bergenske, nært inn på livet. Som bergenser så står du i en evig dialog med både egne og andres oppfatninger av hva bergenseren og det bergenske egentlig er. Byens offentlige samtale er manisk opptatt av dette. Og stikker du snuten frem i andre deler av landet, fremfor alt i hovedstaden, må du raskt forholde deg til ideer om hva som utgjør en bergenser. Og minst like interessant, denne iscenesettelsen av hva det er å være bergenser tar ganske andre former enn andre norske stedsidentiteter. Det er nemlig en ambivalens i forhold til nasjonalstaten Norge, egentlig Oslo, som løper gjennom det bergenske. Og enhver anledning bergenseren får til å kunne halvveis rakke ned på Norge og derigjennom hylle Bergen, den gripes begjærlig. Ingen andre nordmenn kan få seg til å omtale bysangen sin som en nasjonalsang. De har bysanger i hvert eneste tettsted i hele dette landet, ja, selv i Oslo. Men det er ikke en kjeft som kan de, og det er ingen som bryr seg. Og de kunne i hvert fall ikke drømme om å sette den over «ja, vi elsker» i betydning og høytidelighet. Og det er utenkelig for noen andre nordmenn enn bergenserne når de skal skryte og erklære at de egentlig ikke er fra Norge. Jeg er ikke fra Norge, men Trondheim. Det er absurd. Og da hele landet ladet opp til den store feiringen av 200-årsjubileet for grunnloven i 2014, hvor alle vi nordmenn skulle få sole oss i glansen av mirakelet i 1814, som ble starten på suksesshistorien om den demokratiske velferdsstaten Norge. Hva møtte spillerne som løp ut på stadion den 16. mai, dagen før dagen? Jo, en hjemmesving hvor et stort banner erklærte: 200 år er nok. Vi krever egen grunnlov. Jeg tviler også på at følgende scene lar seg oppdrive i andre norske byer. Da jeg som 10-åring skulle introduseres for norsk grammatikk på Kristi Krybbe skoler, husker jeg at frøken Liv Simonsen erklærte følgende: i Norge har de tre kjønn for substantiv. I Bergen har vi to. Jeg forlot den timen med en følelse av at det å skrive jenten og solen var min plikt som bergenser. Ja, det var som bindersen og rød topplue var det for sivilbefolkningen under krigen. Det ble symboler for motstand. Så hva er dette for noe? Hvor kommer denne merkverdige blandingen av arroganse, aggresjon, selvforelskelse og begeistring fra? Hvordan ble Bergen denne annerledes byen i Norge? Er det mulig å gi en rimelig forklaring på dette fenomenet? Det er det jeg forsøker i denne boken. Bergenseren, en historisk analyse. Ved å mobilisere både bergenseren og historikeren i meg, så er altså det, som i mine øyne i hvert fall,
en svimlende ambisjon, og det å svare på det evige spørsmålet, hva er det med bergensere? Og et svar må selvsagt søkes i byens historie. Og i boken så formuleringen tese for hva som i hovedsak forklarer opprinnelsen til det vi i dag forbinder med bergenseren og det bergenske. Jeg har kalt tesen for Oslo, Bergens viktigste by. Og bokens sentrale idé er at den historiske konstruksjonen av Bergen, bergenseren og det bergenske, grunnleggende preget av byens relasjon til og utvikling målt mot hovedstaden. For i mange hundre år så var Bergen den største byen i Norge, men 1814 innvarsler dens fall. For i Bergens lange historie så står de siste 200 årene frem som et forfall. Legger vi på noen tiår, er forfatteren, retorikeren og bergenseren Georg Johannessen sin formulering stadig like rammende. Han skrev «Bergens historie er 150 års tilbakegang, avbrutt av enkelte katastrofer». Så Bergens posisjon i forhold til hovedstaden er først og fremst definert at den gikk fra å være størst til å bli nest størst. Som Egon Holstad uttalte da Dagens Næringsliv skulle dokumentere det såkalte Oslo-hatet i etterkant av debattene rundt det mageplasket vi i dag kjenner som OL 2022, så sa Holstad «Det finnes ingen som er mer klar for løsrivelse enn bergenserne. De er dessuten, i motsetning til oss i nord, sykelig opptatt av Oslo. Det er i Bergen det virkelige Oslo-hatet eksisterer.» Og han la til, «Det er ingenting som skaper mer mindreverdighetskomplekser enn å være nest størst.» Det som ofte utlegges som mindreverdighetskomplekser i forhold til hovedstaden, slike som nummer to byer alltid har, er likevel ikke særlig presist for Bergens tilfelle. Det er ikke mindreverdighet som best beskriver måten vi i Bergen omtaler Oslo på. Det vil jeg hevde først og fremst en følelse av å være forurettet. Og denne følelsen og holdningens grunnlag er historisk. Siden Bergen en gang var størst, noe alle bergensere har en instinktiv visshet om, betraktes Oslo som en oppkomling, en parveny. Så det Bergens historiske fall gjennom 1800-tallet, målt mot hovedstaden, jeg i hovedsak leter etter hvordan det vi i dag oppfatter som bergensk ble formulert. Denne forurettede byen kan tidvis rase i avmakt mot sin skjebne, men finner tilflukt i seg selv. For i et slikt perspektiv, hva er vel mer naturlig enn å dyrke sin identitet, sin egenart og sin forgangne storhet? Det er en avgrunnsdyp forskjell mellom den historisk funderte ideen om Bergens storhet og egenart og de grimme realitetene, hvor Bergen bare er en kommune i Norge styrt fra Oslo. Og i denne dissonansen og avstand mellom idé og realitet, så spiller bergenseren og det bergenske seg ut. Men for å forstå noe av dette, så må vi begynne med begynnelsen. Og Bergen ble, som vi alle vet, grunnlagt i 1070 av Olav Kyrre. Og det ble kranglet til denne dag om 1070, et rimelig starttidspunkt for bysamfunnet Bergen. Men byens første tid ligger uansett i skygger. Først på 1100-tallet trer byen frem i kildene. Og det som mer enn noe annet kommer frem, er dens rolle som den norske middelalderstatens ledende internasjonale handelsby. Da tre danske korsfarere, av alle verdens ting, kom innom Bergen i 1191, var det nettopp dette de festet seg ved. Etter å ha slått fast at byen var den mest berømte i landet, beskrev de Bergen slik, og jeg siterer. «Det bor mange folk der, og byen er rik og har overflod,
overflod av så mange slag. Tørrfisk, som kalles skrei, er det så meget av at den hverken kan måles eller telles. Skip og menn kommer seilende fra alle kanter. Islendinger, grønlendinger, engelskmenn, tyskere, daner, sveer, gotlendinger og andre nasjoner som de vil føre for langt å nevne. Alle slag kan en finne der om en tar seg til å se etter. Det er også mengder av vin, honning, hvete, gode kleder, sølv og andre salgsvarer. Og livlig handel med alt mulig. Så dette er da altså det første reisebrevet fra Bergen i 1191. Og identifiserer helt nøyaktig hva byen levde av. Bergen er bygget på tørrfisk. Mens den norske middelalderstaten gikk i oppløsning gjennom 1314 og til slutt på 1500-tallet, og Norge da til slutt endte opp som et lydrike og en del av den danske enevoldstaten på linje med Fyn og Sjælland, og andre norske byer som Oslo og Trondheim stagnerte og delvis forfalt i takt med den norske statens oppløsning, så ble Bergen, særlig gjennom Hansaforbundet, en viktig del i et stort internasjonalt handelssystem. Handelen førte penger, varer og mennesker til byen. Det bygget Bergen. Og etter hvert kom både hanseater og andre utlendinger til å smelte sammen med nordmennene i byen. For i første halvdel av 1600-tallet så utgjorde de innfødte bergenserne kun 17% av de som tok borgerskap i byen. Allerede i slutten av århundret hadde deres andel passert 40%, og på 1700-tallet var mer enn halvparten av nye borgere født og oppvokst i byen. Og på 1600-tallet var over halvparten av nye borgere fra utlandet. Men det som er tydelig, er at de bergenske borgerfamiliene gjennom slutten av 1600- og inn på 1700-tallet nå var i ferd med å bli selvrekrutterende. De hadde oftest utenlandsk opphav en generasjon eller to tilbake, men det var disse bergenske familiene som i de to århundrene før 1814 skapte det vi kan kalle det kosmopolitiske borgerskapets Bergen. Så Bergen ble grunnleggende en by preget av et handelsborgerskap med internasjonalt opphav, som over generasjoner delte det lille området rundt Vågen med tusenvis av tilflyttede vestlendinger. Byen var blottet for rikspolitisk makt, det som opprinnelig hadde bidratt til byveksten på 1100- og 1200-tallet, men handelen mer enn kompenserte for bortfallet av kongens og statsinstitusjonenes tilstedeværelse. På tross av kriger, pester og skiftende konjunkturer forble Bergen den i særklasse største byen i Norge. Ja, det hevdes at den på 1500-tallet var avgjort Nordens største by. Så det Bergen vi finner før 1814, det er en by som på mange måter hviler trygt i seg selv og sin historie. Når du leser de ulike byhistoriene fra før 1814, så er dette bildet som møter deg. Bergensene var danske undersåtter, gode som noen, men de tenkte mer på seg selv og sin by som et eget rike, heller enn som en by i et Norge. Vernet av sine syv fjell, både faktisk og metaforisk, hadde han ryggen til det øvrige Norge og blikket vendt mot fisken i nord og markedene i Europa. Det var den klart største byen i Norge, men dette er knapt, ifølge kildene, noen av dens innbyggere knapt virker å ha brydd seg om. Politisk og økonomisk så var de øvrige landsdelene og stiftsbyene irrelevante for bergensene. De svarte kun for én makt, kongen i København, ingen andre. Så bergensernes signifikante andre, altså dem de sammenlignet seg med og lignet på, var bymennesker i Tyskland, Nederland og på de britiske øyene. Ikke øvrige nordmenn. Mange av innbyggerne brøt fremdeles på tysk, og byens talespråk skilte seg klart fra andre norske. Så Bergen ble oppfattet av bergenserne selv mer som en europeisk utpost i et ugjestmildt kystlandskap, enn som en norsk by. Og slik ble de også sett av andre.
For i 1799 da besøkte en engelskmann, Edward Daniel Clark, Norge. Han reiste fra Trondheim i nord til Kristiania i sør for å gjøre seg kjent med dette merkverdige landet langt mot nord. Men Bergen fikk han ikke tid til å besøke. Og han spurte både i Trondheim og i Kristiania, hva er det går med Bergen da? Kan dere fortelle meg hva den byen er for noe? Og i Trondheim visste de ingenting, skriver Clark. Og når han kom til Kristiania, så møtte han det som kanskje var landets rikeste mann på den tiden. Den store trelasteksportøren Bernt Anker i Kristiania. Og han spurte han, hva er Bergens nåværende tilstand? Det var det første han spurte han om, og han ventet spent på svaret. Men temaet Bergen ble fort uttømt, for på spørsmålet om hvordan man i Kristiania betraktet Bergen, så svarte Anker følgende. Bergen er mindre kjent for innbyggerne her enn London eller Paris. Ja, vi anser det nesten ikke som en del av vårt land, eller som bebodd av nordmenn. Bergenserne er for det meste utlendinger, vesentlig hollendere. Folk som har slått seg ned der for å drive handel, for å kjøpe og selge den fisk som fisker seg innbyggerne i Nord-Norge. Sitat slutt. Georg Brandes, den berømte danske litteraturforskeren og viteren, satte senere ord på ideen om Bergen i dansketiden, da han erklærte den for rigernes minst nasjonale by. En stad der var som en europeisk, en internasjonal enklave. Og dette, denne byen, dette byfellesskapet og denne historiske bykulturen, som hadde blitt utviklet i århundre gjennomgående rundt Vågen, var det som møtte 1814 og byggingen av den norske enhetsstaten, underlagt den nye hovedstaden Kristiania. Og at den i et sånt bilde fort blir noe for seg selv, det er neppe til å undres over. Og for ettertidens bergensere så ble denne fortellingen om den internasjonale handelsbyen Bergen en kilde til stadig stolthet. Paradoksalt nok så blir det altså byens mange hundre år som den største byen i Norge bare viktigere og viktigere jo mer han havnet på etterskudd mot hovedstaden. Ja, jeg vil hevde at den blir et premiss for å tenke om, og også en måte å utfordre hierarkiet mellom Bergen og hovedstaden, mellom nummer to og nummer én. At Bergen hadde vært størst, og at bergenserne stammet fra Europa, ble selve forestillingen om byen. Slik hadde det i gåsøgne alltid vært. Det var dens selvsagte tilstand, dens opprinnelse, dens urtilstand. Det tok nemlig ikke lang tid etter 1814, som jeg i boken kaller Bergens annus horribilis, før Bergens situasjon var radikalt forandret. Den hadde altså vært klart størst i Norge i 600-700 år, men det tok bare 17 år etter 1814, før Kristiania hadde passert Bergen. Og på midten av 1800-tallet så fremstod Bergen som en vits i hovedstaden. Oppkomlingen Kristiania, parvenybyen som man i Bergen kalte den, kunne på arrogant vis harselere med Bergen. Den berømmelige handelsstad Bergen var blitt en stakkarslig provinsby i det nye Norge, da Kristiania-posten den 15. juni i 1849 hadde en stor artikkel om Bergen med overskriften «Stillestandsbyen». Hvordan kunne Bergen falle så dypt og Kristiania stige så høyt på så kort tid? Det er enkelt nok å identifisere årsaken til. Det var en direkte konsekvens av at byen var blitt hovedstad i en ny nasjonalstat. For ved inngangen til 1814 så hadde Kristiania vært en provinsby i Danmark-Norge. Byen hadde hatt drøyt 10 000 innbyggere, omtrent halvparten av Bergens innbyggertall. Og selve byen bestod kun av kvartalene bak Akershus festning. Og fraværet av stasbygninger, som andre hovedsteder holdt seg med, var påfallende. Den hadde ikke som Stockholm og København vært imperiehovedstad i hundrevis av år. Ingen stat hadde investert i bygg for å vise sin makt og storhet. I 1825 fantes det kun tre bygninger
med mer enn 2 etasjer i hele Kristiania. Og dette var uholdbart for den norske staten. En ny stat trengte en lang rekke institusjoner, og de måtte ha bygninger og en mengde ansatte. Og staten trengte symboler. Den norske statens første 10 år etter 1814 ble tilbrakt i en nærmest permanent økonomisk krise. Men fra midten av 1820-årene så begynte en storstilt utbygging av nye bygg i statlig regi. Og siden samtlige sentrale institusjoner for Norge var lagt til Kristiania, så var det utelukkende der det skulle bygges. Og i tiårene fremover så foregikk det derfor kontinuerlige, storstilte offentlige byggearbeider i hovedstaden. Og landets ganske få ressurser ble kanalisert til Kristiania. For sånn kunne byen både fysisk og symbolsk innta en suveren stilling over landets øvrige byer. Og dermed i sannhet bli en hovedstad for Norge. Så i tur og orden ble Rikshospitalet, Slottet, Universitetet, Forsvarsdepartementet og en lang rekke andre bygg reist for det offentliges regning frem mot midten av 1800-tallet. Og historiker Jan Eivind Myhre har i Oslo bys historie vist konkret hvordan det å bygge en hovedstad fra grunnen av førte antallet innbyggere skarpt oppover og sentraliserte landets makt og byråkrati til ett punkt. Og denne utbyggingen av statsapparat og statsinstitusjoner i hovedstaden hadde enorme ringvirkninger. Det ble skapt en tidligere ukjent etterspørsel etter varer og arbeidskraft i Kristiania. For trelastbyen Kristiania hadde egentlig ganske magre økonomiske kår gjennom første halvdel av 1800-tallet. Det var bruken av statens penger i hovedstaden som i hovedsak førte til at handel, mennesker og varer strømmet inn i byen. Byggevirksomheten alene tiltrakk seg, som Morgenbladet uttrykte det allerede i 1825, arbeidere i tusenvis. Og alle de privilegierte embetsmannsfamiliene og all den statlige virksomheten utløste et behov for tallrike arbeidere av enhver kategori, enten de var offentlige funksjonærer, tjenestepiker eller bakere for den saks skyld. Og omtalte historiker Myhre har beregnet at minst halvparten, trolig en god del flere, av Kristianias innbyggere levde av staten omkring 1840. Og alt som siden fulgte av ytterligere konsentrasjon til hovedstaden, i form av private organisasjoner, kommunikasjoner og næringsliv, hadde sin opprinnelse i disse første tiårene, hvor alt som kunne ble sluset til Oslofjordens endepunkt. Denne tidens, altså midten av 1800-tallets dyrking av hovedstaden som landets sentrum, kommer tydelig til syne i et ungdomsarbeid av Ernst Sars. Ernst Sars han regnes som landets ledende historiker i siste halvdel av 1800-tallet. Hans foreldre var bergensere. Han vokste delvis opp her i byen, mest på Manger og var litt stril. Men i likhet med alle hans ambisiøse klassekamerater fra Katten i Bergen, så flyttet han selvfølgelig til hovedstaden og ble student. Og i en tekst kalt Bergen og bergenserne, så formulerte han sitt syn på hovedstaden og hva dens relasjon til landets øvrige byer, og da først og fremst Bergen, både var og måtte være. For Sars var det nasjonens utvikling, det han kalte nasjonens tarv, som var alle tings mål. I 400 år hadde landet manglet politisk selvstendighet, og da hadde en samlet utvikling av nasjonen ikke vært mulig. For Sars var det nasjonale et slags åndelig og evig fenomen, en slags norskhet som bodde i folket selv, og som tross det lange fremmedstyret fremdeles var synlig, hist og her. Og nå måtte alt som hadde overlevd i svekkelsens tid samles i ett punkt, for derved at komme i sammenheng, vinne forøget styrke og drage det hele folk med inn i bevegelsen, skrev Sars. Så en slags gjenoppstandelse av den norske nasjonen, eller staten, forutsatte altså å bygge et nasjonalt sentrum som siden skulle liksom løfte hele folket. For å kunne bygge nasjonen,
Gjennom hovedstaden så måtte alle ressurser ledes dit. Fremtiden tilhørte Kristiania. Som han skrev, «Ennu er hovedstaden dette skattkammer der sluger all provinsens privateiendom i sin begynnelse.» Og det var i Bergen at byttet ville være størst, erklærte Sars. Byen hadde i lang tid vært, citat, «at regne for Norges eneste større stad». Det var derfor her man ville finne et rikt materiale til nasjonens utvikling. Og Sars skrev at Bergen hadde bare 50 år tidligere, altså rundt 1800, vært et så godt som avsluttet rige, men denne tid var over. Bergen skulle nå inngå i et hierarkisk forhold, klart underordnet Kristiania, som han kalte nasjonens åndelige brennpunkt. Og om Bergen heter, dens fremtid er gitt. Den vil derved efterhånden synke ned til en hørig og lydig provinsby, som lever av hovedstadens avfall, mens den før var noe for seg selv, noe selvstendig. Og Sars beklaget på ingen måte at Bergen ble en provinsby. Tvert imot, det var både riktig og viktig at hovedstaden, dette nasjonens skattkammer, ble fylt med ressursene til landets øvrige byer. Og Sars' tekst er en slags hylles til den norske enhetsstatsmodellen og målbærer det jeg vil kalle en hovedstadsideologi. Ved at staten bygget en by til et høyt nivå, kunne den i sin tur bestråle resten av landet og løfte hele folket som en samlet nasjon. Og hvordan skulle så Bergen forholde seg til dette, ifølge Sars? Jo, selv om den for en tid ville være et anser for en åndelig, plyndret by, så burde den finne trøst i sin skjebne. Og her er trøsten. Men på skueplassen i Kristiania vil Bergen utøve sin siste innflytelse, og byen vil kunne trøste seg over sitt eget tap ved den tanke at dets åndelige innhold har farvet og beriget hele folkets nasjonalitet. Sitat slutt. Og Sars har selvsagt rett i denne artikkelen sin fra 1855. Mot statens by var Bergen sjansløs. Men på ett punkt tok han feil. Bergen ble aldri hørig og lydig. Og det her jeg mener vi kommer på sporet av noe av kjernen i det som har skapt det vi i dag kaller det bergenske. For Bergen ble gjennom 1800-tallet lutret og disiplinert inn i en statsledd utvikling av hele landet under Kristianias ledelse. Og tross at byen, som det heter i alle bergenshistorier som er skrevet, at byen våknet på 1850-tallet og igangsatte store infrastrukturprosjekter i kommunal og privat regi, noe som bidro til at byen igjen vokste i innbyggertall, så havnet byen stadig lenger bak Kristiania i størrelse og betydning. Kristiania var rundt 1900 blitt en by som fullstendig dominerte sitt land. Hovedstaden hadde like mange innbyggere som de neste 8 byene til sammen. Den sugde til seg alt av, som det heter hos Myhre, folk, talent, varer og kapital. Alle veier førte til Kristiania, helt bokstavelig talt. Staten hadde satt byen i midten for all kommunikasjon. I 1898 lå over halvparten av landets samlede jernbanestrekning innenfor 10 mil av hovedstaden. Og hovedstadsstatusen var nøkkelen til alt dette. Den satte i gang en selvforsterkende prosess hvor alt av viktighet havnet i Kristiania. Så da de mange private og offentlige organisasjonene oppstod i andre halvdel av 1800-tallet, valgte de selvsagt hovedstaden som sitt sete. Byens aviser ble til rikspresse. Byen var det overlegne sentrum i alle betydninger av ordet. Politisk, sosialt, økonomisk, kulturelt og vitenskapelig. Snart er Kristiania hele Norge, proklamerte Arne Garborg. Var det helt rett? Og dette fikk selvsagt konsekvenser for alle norske byer. De opplevde som Bergen at det som tidligere hadde vært det
til dels avsondrede lokale, politiske, både offentligheter og bysamfunn, økonomier, ble stadig mer avhengig av og kontrollert fra et statsapparat i hovedstaden. Så i en forstand så er Bergen bare den største av de norske byene. Det er hovedstaden som i denne forståelsen er annerledes byen i Norge. Men den store avgjørende forskjellen mellom Oslo og resten av landets byer er at den i kraft av hovedstad har vært den eneste som i praksis og helt konkret forstand har blitt bygget med statlige penger. Og andre norske byer og regioner kan også uttrykke misbilligelse med Oslo, og det kan falle harde ord om makten i hovedstaden, også utenfor Bergen selvsagt, enten i Nord-Norge eller andre steder som føler seg som offer for sentralisering eller underfinansiering målt mot det sentrale østlandsområdet. Men igjen vil jeg hevde at Bergen skiller seg ut. Og igjen, Bergens forhold til hovedstaden er annerledes på grunn av dette fallet fra å være størst til å bli nest størst. For objektivt sett så kan du argumentere for at Bergen har flere fellestrekk med mindre norske byer som Trondheim og Stavanger, enn det har med hovedstaden, som jo spiller på mange måter i en helt annen liga. Men dette har aldri vært en viktig forståelsesmåte i Bergen. Der har man konsekvent heller sett seg i et motsetnings- og konkurranseforhold til Oslo. Og det er dette som internasjonalt gjerne går under navnet «The Second City Syndrome». For ethvert land har jo selvfølgelig en by som er nest størst. Sverige har sitt Göteborg, Danmark har sitt Aarhus. Og det er fullstendig rimelig å forvente en viss grad av rivalisering mellom nummer 1 og 2 i alle land, og da særlig sett fra den nest største byens side. Men igjen, dette fallet Bergen opplever gjennom 1800-tallet, hvor han går fra størst til å bli nest størst, som i tillegg foregår svært så hurtig. Sant? Altså, i Bergen, i 1800 var Bergen omlag dobbelt så stor som Kristiania, men allerede i 1831 passerer den nye hovedstaden Bergens innbyggertallet. Så dette radikale skiftet i styrkeforholdet mellom landets to største byer skjedde altså innenfor ett menneskes levetid. Og da det norske statsapparatet og styringssystemet fant sin form gjennom 1800-tallet, så var dette en prosess hvor Bergen var tilskuer heller enn deltaker. Skapningen av den nye norske staten var regissert av, fra og for den nybygde og hurtig voksende hovedstaden. Mens Bergen fortsatte ganske lenge med det han alltid hadde gjort. Ligger ved kysten, holder på med sin internasjonale handel, med vekslende hell i tråd med konjunkturene. Men med tanke på den raske endringen som fant sted ved utformingen av den norske nasjonalstaten, slår Bergen isolert til. Og dette må ha vært et sjokk, vil jeg tro, for Bergen og de generasjoner av bergensere som opplevde det. De gikk i regel fra byborgere til statsborgere. Og de måtte ikke bare forholde seg til å være en del av en ny nasjonalstat, men måtte også erkjenne at byen var overgått på alle felt av en annen by. Noe som satte dype spor. Og dette skjedde jo langt på vei også i Sverige og Danmark, også der regissert av, fra og for hovedstaden. Men der hadde hovedstaden alltid vært størst, i gåsøgne, alltid. Det nasjonale primat lå i hovedstaden. Det var ikke tenkelig å aspirere mot noe mer enn å være en regional størrelse. Og det gikk ikke an å hevde med rimelighet at du i kraft av din historie så deg selv som hovedstadens like. Men sånn var det i Norge. For sett fra Bergen, så var da altså den nye hovedstaden en oppkomling som med statens hjelp hadde overtatt den gamle Hansastads selvsagte og naturlige posisjon som landets største. Så dette hurtige og radikale fallet utgjør kjernen i det traume som ligger til grunn for dyrkingen av det bergenske, og for den rolle som Oslo inntar for byen og bergenserne. For selv om Bergen siden 1814 etter nesten enhver tenkelig sosioøkonomisk målestokk har hatt en rik utvikling, men sammenlignet med hovedstaden har Bergen sakket kontinuerlig
akterut. Og tross den stadig større forskjellen i de to byene, så vedblir Bergen å måle seg mot hovedstaden. Og når en bergenser sier eller skriver hovedstaden, så er anførselstegnene alltid underforstått. Og likevel er det fra Oslo vi styres. Oslo. Deri ligger fornærmelsen. For bergenserne er grunnleggende fornærmet på vegne av sin bys fall. Skyene på den bergenske himmel, det er hovedstaden. Og dette utsynet mener jeg altså fant sin form gjennom det lange 1800-tallet, hvor Bergen gikk fra å være den nest største byen i kongeriket Danmark-Norge, med en privilegiert stiftsbystatus underlagt kun en eneveldig konge i København, til å bli som alle andre byer i staten Norge. Styrt fra Kristiania av et statsbyråkrati. Og særlig i andre halvdel av 1800-tallet, hvor Bergen med lite hell og en rekke kampanjer ikke får tid til å gå inn på her, som i kampen for universitet og andre ting, forsøkte så å si melde seg på i det norske systemet og utfordre hovedstaden, og krevde statsfinansierte institusjoner og infrastruktur til byen på lik linje med Kristiania, så ble bergenserne forbitret. Og det er her det bergenske utsyn på Bergen, hovedstaden og Norge, stammer fra. Et selvbilde og en bevissthet som hviler på den berømmelige Hansastad, Bergens tidligere storhet, som da kolliderte hardt med realitetene. Der byen på alle vis ble overgått og distansert av hovedstaden. Legg da til en følelse av opplevd urettferdighet og mangel på respekt fra hovedstaden, som i den berømmelige stillestandsbyen-artikkelen. Da har du hovedingrediensene i det som har formet det bergenske utsyn på Norge og Bergens plass i det. Den eneste måten Bergen kunne unnslippe hovedstadens dominans på, var i ideenes rike. Å dyrke seg selv som noe grunnleggende annerledes enn hovedstaden, det var den siste skanse for den gamle byrepublikken. SARS erklærte at Bergen som provinsby med nødvendighet ville slutte å være noe for seg selv. Men i Bergen sluttet man aldri å forsøke. Om byen ikke lenger var størst eller bestemte noe av noe viktighet, så ville han i minste være noe for seg selv. Så dette er i kort ord min hovedforklaring på hvordan det bergenske utsyn oppstod. I den andre halvdelen av denne boken her, så ser jeg mer på hvordan denne selvdyrkingen har foregått. Hvordan den har ytret seg, så å si. Og jeg tillater meg å tro at det er også den morsomste delen av boken. Tiden tillater ikke mange eksempler. Jeg vil derfor nøye med å eksemplifisere det hele med å se forsøksvis kort på nystemtens rolle. For i denne byen holder vi oss altså med en paradoksal umulighet. En nasjonalsang for en by. Og det kan hende det kraftigste og mest virkningsfulle ritualet som vedlikeholder ideen om Bergen som noe annet enn Norge. I tillegg til uttrykk som ikke fra Norge, fra Bergen og måten vi feirer den 17. på og så videre. Men det å holde seg med en egen nasjonalsang og ikke akseptere «Ja, vi elsker» som hierarkisk overordnet byens egen sang, det er en effektiv måte å erklære seg utenforskap til det norske på. Så hvordan og når fikk han en sånn status, og hva er den grunnleggende sett gjør? Hva er det som skjer når nystemten framføres? Unnskyld, avsynges. Jeg skal ikke gå inn i selve historien til sangen. Det er Johan Nordahl Brun, biskopen, den opprinnelige trønderen, som skriver han rundt 1790 til et bordsete på Nygård. Opprinnelige titlen er Sang til Bergen, med undertitel Utsikter fra Ulriken. Men det vi kan få øye på er at gjennom 1800-tallet, så blir han omtalt i et språk som ikke blir noen annen sang til del. Og når vi kommer rundt nærmere 1900, så har da dette begrepsapparatet om nystemten som en nasjonalsang for en by festet seg. Den dukker for eksempel opp i Nordisk Tidende. Den norskspråklige avisen ble utgitt i Brooklyn, New York. I 1894, hvor en klassisk bergensk folkefest har vært arrangert, foranledningen er at
stortingsmenn returnerer fra hovedstaden etter at Stortinget har vedtatt byggingen av Bergensbanen. Mellom 20 og 30 000 bergensere hadde møtt fram for å hylle dem. Og møtet ble avsluttet med John Lunds tale for Bergen, og deretter satte, som det stod da i denne avisen i New York, et svært fakkeltog seg i bevegelse under avsyngelse av Bergens nasjonalsang «Jeg tog min nystemte sitar». Men det beste eksempelet jeg har funnet på denne paradoksale statusen nasjonalsang for en by, og hvor avsyngingen nærmest framstår som nasjonal blasfemi, det skjer høsten 1905. For 7. juni 1905 hadde selvfølgelig da Norge under statsminister, skipsreder og bergenser Christian Michelsens ledelse oppløst unionen. Og i november 1905 skulle prins Karl komme seilen inn til Kristiania, stige i land på Honnørbryggen og på magisk vis bli kong Haakon den syvende. Og for å feire dette, og for å få med seg denne store begivenheten, så sendte Bergenske Dampskipsselskap sitt nyeste dampskip, det staselige Irma, østover, lastet med bergensere til randen som ville oppleve den nye kongens ankomst. Og en journalist fra den danske avisen Politiken var ombord av statsminister Christian Michelsen, sammen med sin svoger og statsråd Christoffer Lehmkuhl, kom for å hilse på den bergenske kontingent. Og slik skildret dansken scenen som fulgte. Jeg sitter her. Bergenserne jublet og sang «Jeg tog min nystemte sitar i hende». Denne fedrelandssang, der ikke kjennes utenfor Bergen, men som der er den riktige, ekte nasjonalsang, der går forud selv for «Ja, vi elsker». Og hvordan reagerte da statsminister i Norge, Michelsen, på dette opptrinnet? Hvor bergenserne heller sang om Bergen enn Norge, selv midt i feiringen av norsk selvstendighet i rikets hovedstad, Kristiania. Barn de synger «Ja, vi elsker», for å vise at også Bergen sluttet helhjertet opp om Norge. Nei, på ingen måte. Han takket for sangen ved å si at det eneste han hadde savnet i all den hyllest han hadde mottatt etter å oppløse unionen, var nettopp nystemten. Og som Politiken skrev, «Ti fremfor alt vedblev han at være bergenser». Og Michelsen var så begeistret for å høre sangen, at han til slutt spurte om de kunne være så snill og synge den en gang til. «Om de ville», avsluttet Politiken. Så bruken av nystemten har sin engang blitt institusjonalisert i alle sammenhenger som kan oppfattes som bergenske. Blant annet ved festspillene. Og for de som kan huske 90-tallet, så var åpningen i 1998 legendarisk. For da hadde festspilldirektør Bergjord Jonsdottir, populært kalt Bella, til åpningen i 1998 strøket bergensianer og avsyngingen av nystemten fra programmet. Tradisjonen var bare 20 år gammel, og hennes argument var også godt. For det var nemlig 100 år siden Edvard Grieg hadde holdt den første musikkfesten i byen, og hun ville derfor bruke det samme stykket som Grieg hadde valgt til sin åpningsseremoni, nemlig Johan Selmers festmarsj, som så gled over i «Ja, vi elsker». Det spilte ingen rolle for bergenserne. Dagen etter at nyheten sprak, lyste det fra BAs forside. «Folkesjelen rystet, send hun hjem!» I avisens leder ble det foreslått at hun på vei til kongelunsjen i Håkonshallen like gjerne kunne fortsette, sitat, «ut til Skoltegrunnskajen, der Smyrilein nå har startet ukentlige avganger til Island». I avisen så ble et stort knippe kulturkjendiser intervjuet om deres syn på saken, og ytterligere ved kunne bæres til bålet, da daværende Dagbladet-anmelder Hans Rosiné kunne siteres på følgende. «Som oslomann og et gjenganger på festspillene har jeg nesten følt meg hensatt til et nazistevne når bergensianer blir avspilt.» En klassisk bergensk nyhetssak var i emning. En sak hvor landet for øvrig, og særlig hovedstaden, flirende og måpende kunne bivåne bergenserne i fri utfoldelse.
Og de stadig mer desperate forsøkene på å få Bella til å bøye av, blir nemlig fulgt med stor interesse også i Oslo-pressen og NRK. Ordfører Ingmar Jones fikk fullmakt fra samtlige partier i bystyret, fra RV til FRP, for å forsøke å overtale festspilldirektøren. Men Aftenposten kunne den 12. mai melde at ordførerens fremstøt hadde mislyktes. Og Fremskrittspartiets stortingsrepresentant Terje Knudsen tok saken opp i spørretimen, uten at det var helt klart hva kulturminister Anne Enger Lahnstein eventuelt kunne gjøre med den egenrådige Bella. Og det gikk rykter om at det ellers så pyntelig publikum til åpningsseremonien ville ta i bruk sivil ulydighet og synge nystemten der hvor den skulle ha vært i programmet. Spenningen var stor og ble fulgt dag for dag, en slags nedtelling. Vil det skje? Og programmet ble gjennomført akkurat sånn som Bella hadde planlagt det. Kongen og dronningen forlot salen og så som det sto i BA. Millisekunder før folk ville begynne å følge etter kongeparet, begynte noen å synge. Og det meste av salen stemte i. I BA var det direktøren i Bergensbanken, Reidar Lien, som var dagens helt. I BT ble Arne Bendiksen utropt til å være en av forsangerne. I BA ble Lien rost for sitt moralske mot. Og i BT fordalte de hvordan Bendiksen ble omfavnet etterpå med ordene «Vi klarte det, Arne!» Og på et legendarisk bilde i BT så kan du se de tomme kongestolene i forgrunnen og den stående og syngende folkemengden bakover i bildet i Grieghallen. Samme dag oppsummerte Oslomannen Hans Rosiné det hele i Dagbladet under overskriften «Skvatt gærne». For selvfølgelig, for utenforstående, så er disse reaksjonene i 1998 de overdrevne, de hysteriske og rent ut latterlige. Og det er ikke vanskelig å forstå. At byens politikere i unison enighet på tvers av partiskiller bryr seg med åpningsprogrammet til et kulturarrangement, ville neppe ha skjedd i andre byer. Og sett fra hovedstaden, så bekrefter det ideen om bergenserne som barnaktige posører, mer opptatt av form enn av innhold. For i Bergen, vil jeg påstå, er ikke nødvendigvis en saklig tone som dyrkes. Heller er det det overspente, retoriske og teatralske som har verdi. Men det som er, kan hende uforståelig for ikke-bergenserne, er at enhver desavuering av nystamten av mange i Bergen blir forstått som å trampe på bergenserne selv. For selv om veien til synligheten er langt fra byens borgerskap i Grieghallen til tribunene på Brannstadion, så er det også her at det blir bråk hvis nystamten ikke vises respekt. Men, for å oppsummere, nystemten er en magisk melodi i og for Bergen. Så snart den har funnet et nytt bruksområde, blir situasjonen med en gang knyttet til sangens mer enn 200 år gamle historie. Og tradisjonen kan være så ny han bare vil. Et angrep på nystemtens plass eller berettigelse ved et arrangement oppleves som et angrep på Bergen selv. Men hva er det nystemten dypest sett gjør? Hva er dens magiske kvaliteter? Og jeg mener et godt eksempel var å se på NRK for noen år siden. Søndagen den 11. oktober 2015 sendte NRK 2 en festkonsert fra Grieghallen. Anledningen var harmoniens 250-årsjubileum. Etter mer enn 2,5 timer med diverse musikalske og kunstneriske innslag, var det tid for kveldens høydepunkt. Under sin nye sjefdirigent, Edward Gardner, slo det stående orkestret an tonene til bergensianer, og oppspratt alle de rundt 1600 tilhørende. TV-kameraene konsentrerte seg om raden der kong Harald satt. Førstemann opp som et lyn var harmoniens direktør Bernt E. Bauge. Men kongen var ikke langt bak. De to bergenserne, statsminister Erna Solberg og daværende byrådsleder Martin Smith-Sivertsen, fulgte på. Alle sang de, kongen med. Fylkesmann Lars Bonheim var derimot taus. Han reiste seg sent, nærmest motvillig, men reiste seg. Det gjorde han. Og det er dette for bergenserne som er det magiske med nystemten. Den kommanderer konger og fylkesmenn. Ja, enhver utenbys dignitær som besøker byen. De må finne seg i å stå i respekt for det bergenske. Og sånn
oppheves det nasjonale hierarkiet Bergen ellers er dømt til å leve under. Nasjonens representanter, og særlig de fra hovedstaden, må for en stakket stund innta en underordnet rolle. Nasjonens konge til og med blir, sånn som i harmonien ved festspillene, en rekvisitt i fremvisningen av det bergenske, ikke det norske. Og det ligger stolt trass og tross i avsyngingen. Det er en iscenesettelse av ideen om Bergen som noe annet, edlere og større enn bare en by i den norske staten. Det er ikke vanskelig å se det lattervekkende i slike episoder. Ei heller at mange bergensere faktisk kan finne det ganske pinlige. Men det går til kjernen i hva det bergenske gjør. Hva slags kraft det kan utløse, og hvorfor det gjør Bergen til et godt sted å leve for bergensere. En god beskrivelse av virkemåten i dette bergenske teateraktige vi holder oss med her. Det kom uvanlig nok fra en kjent penn i hovedstaden i anledning den famøse skildstriden med Bane NOR i 2017. Etter å ha redegjort for sakens bagatellmessige innhold, hvor altså Bergen klikket i vinkel for å komme opp noen skilt man ikke likte på jernbanestasjonen her i byen, og som var bestemt på et kontor i Oslo som det het, og de store overdrevne faktene som dette utløser, så kommenterte nemlig Vetledid Larsen slik i Aftenposten. Jeg siterer. Latterlig? Nei, vidunderlig. Etter 50 år med globalisering, relativisering, sentralisering og rotløshet, finnes det fortsatt en stamme langt mot vest, ytterst i havgapet, som ikke vil gi seg på tørre møkker. De går i rare hatter, synger sangen sin når de vil, og tvinger ansiktsløse byråkrater i kne. De minner oss om at store ord som demokrati, engasjement, medbestemmelse og livslykke begynner i det små. Ja, i det bitte lille. Bergen styres fra staten i Oslo som en hvilken som helst kommune. Det finnes ingen prinsipiell forskjell på Bergen og Berlevåg. Det er dette Oslo som i ulike avskygninger har fulgt Bergen som en ond skygge siden 1814. Det er dette som er Bergens signifikante andre. Og det er denne forestilte trusselen, fornærmelsen og overgrepet som sammen med den erklærte kjærligheten til egen by fortsatt gir styrke til det forestilte fellesskapet kalt bergensere og dyrkingen av det bergenske. Og det selv om bergenserne ikke lenger bor sammen rundt Vågen, men er spredt rundt omkring de syv fjell. Det bergenske finner fremdeles sin næring i avstand mellom idé og realitet. Og det bergenske, det vil først dø den dagen vi bergensere ikke lenger dyrker ideen om Bergen som noe langt større og edlere enn hva virkeligheten tilsier. Den dagen bergenserne gjør det som så mange har bedt dem om gjennom årene, nemlig å stikke fingeren i jorden og oppføre seg i tråd med byens egentlige størrelse og betydning, da er det slutt. Den dagen bergenseren fører seg som en hvilken som helst nordmann, og ikke anser seg for privilegiert fordi vedkommende tilhører byen mellom Syvfjell. Først da er grunnlaget lagt for at hvilken som helst byen Bergen kan ta annerledes byen Bergen sin plass. Måtte det aldri skje. Takk for meg. Thank you.